Velkommen til et nytt program Rett på. I dag skal vi ha besøk av ordføreren. Vi skal også ha besøk av en forfatter. Vi skal ha besøk av sjefen på Kultursalen, Brygga Kultursal. Han skal fortelle litt om hva som skjer der. Der er det mye spennende på gang. Og i tillegg så kommer Gine Finsrud hit. Hun skal fortelle om den nye trykknappen på hjemmesiden til Halden kommune. For du som skal arrangere noe, du kan også med lettvintetens hånd gå inn på hjemmesiden, trykke på et sted der, så får du opp en felles søknad, og så skjer det noe etter det. Det skal Gina fortelle om. Men først skal vi snakke om skole. For skole og barn, ikke bare barn, men også på videregående skole, der er det veldig mange barn som har det bra, og noen barn som kanskje ikke har det så bra. Skoler har jo trivselsundersøkelser, og tar undersøkelser på mobbing og andre sosiale forhold, og da dukker opp et eller annet hele tiden. Hvordan skal vi hjelpe ungdommen? Hvordan skal vi hjelpe barn gjennom hverdagen? Ja, kanskje voksne også. Arnold, hjertelig velkommen hit. Tusen takk. Du har et prosjekt. Hva dreier det seg om? Jeg har et prosjekt som jeg har jobbet med nå i over 10 år. Mm. Så det er nesten rart å kalle det et prosjekt. Men det startet etter, jeg har jo også vært ansatt her i Halden kommune, og jeg har jobbet innenfor rusproblematikk. Og ved en anledning så ble jeg invitert til Bergen, hvor det var noen som hadde lyst til å se på liksom, hvordan skal vi håndtere disse problemene fremover. Og jeg ble invitert til å snakke litt om barn og rus. Og når jeg var der i Bergen, så var det jo en rekke forskjellige institusjoner og fagfolk som var samlet. Og den gangen så ble jeg utfordret på nettopp det å lage noe i forhold til barn som hadde det vanskelig. Eller barn som kom fra, som slet med forskjellige problemer og kanskje også problemer i hjemmesituasjonen. Og det takket jeg ja til. Jeg synes jo det var en spennende utfordring, men da sa jeg at da må jeg ha mulighet til å kunne plukke med meg noen fagfolk som jeg tenker kunne være dyktig i den sammenhengen. Dette er 10 år siden. Ja, 10 år. Ja. Og jeg var så heldig at jeg hadde noen kontakter på høyskolen i Østfold. En som heter Ulf Dahl, som har fulgt meg nå i å jobbe sammen med meg i alle disse årene. Jeg fikk tak på en psykiater, og en psykolog, og en klinisk pedagog. Så blir vi samlet i lite gruppe da, for å liksom diskutere hvordan jeg hadde noen planer og ideer på hvordan dette skulle skje. Men jeg hadde lyst til å snakke med noen, og noen av disse hadde jo liksom lang klinisk erfaring, da, som det heter. Og jeg også var jo den som hadde kanskje lengst som praktisk erfaring med å jobbe nettopp mot de gruppene her. Men det vi så ganske tidlig, det var at det som marginaliserte grupper slet med, altså når jeg sier marginaliserte grupper, da tenker jeg at barn og unge som kom fra forskjellige bakgrunn, som hadde det vanskelig, vi så at når vi liksom tittet på de hjelpetiltak og den støtte og den gruppa trengte, så vi at det var veldig allmenngyldige ting. Det var ting som egentlig gjenspeilet seg i hele barnebefolkningen. Så at vi så da at skulle vi gå inn og gjøre noe for den gruppa, så var det jo mange av disse vi på en måte allerede kjente, men vi visste også at det fantes store grupper av barn som var ukjent, og som gikk gjennom både barneskole, ungdomsskole og videregående skole uten å bli fanget opp av det ordinære hjelpeapparatet. Hva var det du tenkte på da de barna hadde slitt med? Vi tenkte sånn at vi så det handlet om flere ting som var ganske like. Også det her med å hjelpe barn til å få orden i et eller annet kaos. For veldig ofte så vi at mange barn mankerte et språk omkring sitt indre landskap, som vi sier. Også de kunne på en måte ikke språksette de problemer de egentlig satt med, bare opplevde noe som var vanskelig. Og vi så at mange gikk rundt med det vi ofte har kalt for sånne katastrofehemmeligheter. Så programmet vårt gikk fra å være
et program som liksom var spissa inn mot bestemte grupper til å gå ut til alle barn i en gitt alder. Hvor lang tid brukte dere på å sette det i sving fra ideen kom til du var ute? Egentlig ganske fort. Fordi vi begynte ganske snart å sette oss ned og lage en såkalt fagmanual. Ja, må jo det. Ja, det må en. Og skal man inn i skolesystemet, så må ting være på plass, og det må være godt fundament under det. Vi kan ikke bare mene ting her. Her må ting på en måte være på plass. Det må være med noen sider. Ja. Så vi satt oss ned, og en på Høgskolen i Østfold, han førte den i penn. Og det vi så, det var at vi hadde lyst til å starte en opplæring av lærere. Men vi var litt i tvil en stund om det var lærere vi skulle bruke. Men vi fant ut at det måtte være riktig, og skolen var jo et sted hvor alle barn samles, uansett bakgrunn. Så i dag så har vi kanskje en 350 lærere rundt omkring i Norge som er utdannet som noe vi har kalt for å bli en prosessleder. Og en prosessleder er en som skal kunne sette seg ned i grupper i sammen med barn og få i gang disse her gode samtalene. Og samtalene går jo på først og fremst det å hjelpe å språksette, det å få et språk omkring sitt indre landskap. Og det kan jo høres ut som det er komplisert å liksom jobbe med de tingene med barn, men vi starter med dette med åpenhet og kommunikasjon. Hva er det? Og når du går nedover i klasser og yngre klasser, så tenker du, hvis du spør om hva for eksempel selvbildet er, så er det noen som tenker at jo, det er et bilde av meg som henger på veggen. Noen er jo litt mer, har tenkt litt mer og begynner liksom å kunne forme det og si at det er kanskje et sånt bilde jeg har av meg selv. Og så vi begynner med det, og vi begynner med dette med det å lære barn å kommunisere omkring seg selv. Er ikke det vanskelig å få dem til å snakke om seg selv? For det å finne de rette ordene, og blant annet å vite hvem er jeg, og å komme så langt ned, vi snakker vel kanskje mer sånn overfladisk, eller sånn vær og vind lenge? Ja, vi tenkte vel også det, at hvordan skal vi tilnærme oss den gruppa? Men det vi så, det var at man blir jo veldig overrasket mange ganger når vi liksom kommer inn på disse temaene som åpenhet, kommunikasjon, dette med å snakke om tankene sine og følelsene sine og sånt, så blir du veldig overrasket også om hva som egentlig allerede har foregått i et barnesinn. Og det er veldig mange som har tenkt veldig mye, men det har vært mangel på arenaer hvor barn og unge har fått mulighet til det, og vi har ganske små grupper, 5-7 elever, og vi har alltid to prosessledere til stede. Og det vi opplever, det er at unge og ungdom blir jo ganske fort engasjert. Det blir en annen måte å få fortalt seg på, sånn så det viser seg at en del elever da, som kanskje ikke har kommet til å syne så godt i det vanlige klassemiljøet, plutselig sitter her med en type kunnskap som mange andre barn ikke kanskje har vært like flink til, fordi man har måttet tenke mye mer rundt mange ting da. Og det er jo sånn at uten ord, altså hvis man ikke har et språk omkring det, så klarer vi ikke å få i gang noen refleksjon. Så det er viktig å hjelpe barn til å få et språk omkring disse tingene her. Hvor lang tid må man bruke for å få barn til å danne seg et språk som har med selvbildet å gjøre? Ja, så du, etter hvert så nå har jo jeg sittet i noen hundrede timer i grupper, og mer enn det. Så du får jo en erfaring etter hvert. Og vi har veldig, veldig mange dyktige prosessledere rundt omkring som er veldig flinke, og praten kommer i gang ganske snart. Skuldrene senkes ned,
Og jeg tror at veldig mange, mange opplever det som veldig sånn godt å komme dit. Men de sitter kanskje i en ring da, mest sannsynlig? Ja, gjerne en ring, eller vi sitter rundt et bord, og så har vi gjerne da at hvis vi to hadde vært prosessledere nå, så har vi plassert oss litt sånn, så vi har god oversikt over hva som skjer i gruppen. Men tør de også snakke når andre hører på sine medelever? Det er jo vel litt hemmelig det de sier også. Ja da, nå har vi det sånn at når vi setter oss ned i disse gruppene, så får elevene være med på å lave regler for gruppa. Okay. Og vi kaller det taushetsplikt, altså man laver. Og da kommer barn og ungdom med forslag på hva som bør stå på den taushetserklæringen. Mm-hmm. Og veldig ofte så er det jo dette at det som skjer i gruppa skal være i gruppa. Og vi har ikke på disse årene som vi har jobbet med det, opplevd det at noen har vært ute og snakket om ting ute blant andre elever. Mm-hmm. Det vi opplever da, at det, noen regler som de gjerne vil ha, det er jo dette med at hvis noen sier noe som er dumt, så er det ingen som har lov til å le, for eksempel. De har lavet en del sånne regler. Og til slutt så skriver vi under, når vi liksom synes den er bra, så er jo selvfølgelig vi som prosessleder, vi er med på å liksom få inn de tingene men veldig ofte så treffer barn og ungdom veldig fint selv. På hva som bør stå på en sånn. Det som så kan man liksom lure på hva er det som dukker opp i sånne grupper, hva er det som skjer? Hva skjer der egentlig? Ja, og det skjer veldig mye. Man kan jo snakke litt for mye også kanskje noen ganger. Ja, og når vi snakker om åpenhet, så snakker vi også om dette, hvor det er smart å være åpen, og i hvilken sammenheng. Men det vi opplever at de som kanskje sliter med et eller annet, de vet veldig godt hvor de også ikke skal levere ting. Mm. Og vi har det sånn at etter hver gruppe, vi har 8 temaer som vi går gjennom, og mellom hver gruppe så blir vi sittende etterpå hvis det er noen som ønsker å prate med oss i etterkant. Hvordan får du i gang samtalen rundt det bordet? Ofte så er det jo at jeg kommer med, altså jeg innleder med et eller annet, og veldig ofte så henger noen seg på, og det finnes alltid noen barn i gruppa som gjerne vil hjelpe oss som ledere, og er flinke til å kaste seg frem på. Men det som kanskje har overrasket meg mest, det er jo det at de barna som kanskje ikke har vært så synlige ellers, får tre fram på en helt ny måte, for de sitter ofte med en slags kunnskap som er litt skjult for de andre. Mm-hmm. Så de får ofte en litt annerledes rolle, som mm-hmm. jeg synes har vært... Vokser, rett og slett. Ja, vokser, og det har vært veldig, veldig spennende. Mm-hmm. Og du ser også den respekten som resten av gruppa ofte har. Og jeg kan bare det bør ikke være de mest dramatiske tingene, men jeg satt i en gruppe, hvor det var en som var veldig tilbaketrukken og litt sånn vanskelig å få inn i samtalen. Og så snakket vi om dette med å være åpen, og hvor viktig det er å være åpen med ting, kanskje ting som ødelegger skoledagen din, ødelegger fritiden din, ødelegger hjemmesituasjonen din. Altså at det kanskje er ting man går og bærer på som man synes er veldig vanskelig. Og da sier denne gutten at jeg har gått 7 år på skole, men jeg har valgt å ikke svare i timen fordi jeg har så stygg stemme. Mm-hmm. Og så tenkte jeg liksom at jeg har gått på skolen i 7 år. Så han fortalte at han valgte noen ganger å late som han ikke visste, og valgte heller å være dum enn det å avsløre at han faktisk hadde en selv synes han hadde en stygg stemme. Og sånne ting kan ha konstruert seg i hodet på barn. Og når han tok opp dette med gruppa, så sier gruppa at ja, men vi har jo aldri synes at du har hatt noe spesiell rar stemme eller stygg stemme. Men vi la så godt merke til at etter at han liksom på en måte hadde gått gjennom ludmøl og fått komme med de tingene her, så vi det at gutten vokste enormt. Mm. Han ble jo etter hvert den som virkelig tok tak i ting i gruppa, og jeg tenker det at
Det er ikke sikkert det høres så dramatisk ut, men jeg tenker at tenke å bære på en sånn hemmelighet i 7 skoleår, det er tragisk. Det er nok mange som bærer på noen lignende hemmeligheter. Ja, ja. Hvordan plukker man ut elever til gruppa? Det er ofte, og hvis det er klasser hvor man opplever at det er veldig, at det er små grupper og at det er en del sånne ting som kanskje ikke er så ålreit, da det kan ofte være problemer i forhold til jenter, hvordan jenter kan gå inn og styre veldig mange ting med noen enkle blikk og noen et eller annet, noen bevegelser som gjør at man kan sette en hel gruppe ut av spill. Og da er vi litt sånn samtale med læreren da, selvfølgelig, og veldig ofte så deltar jo læreren selv i grupper, men helst ikke med sine egne elever. Er det da en undersøkelse som har blitt gjort, eller er det elevene som melder seg på? Nei, altså, vi det første året så sendte vi vel ut et skriv til foreldre og spurte om dette kunne være interessant for barnet. Og da fikk vi tilbake full respons for det, synes de. Jeg var jo i en del sånne foreldremøter, og noen lærere syntes det var vanskelig å stå frem og snakke om, at skal vi snakke om sånne interne personlige ting, og at en del foreldre også var litt sånn skeptisk og litt redd for det, kanskje. Men jeg tror måten en presenterte det på også hadde stor betydning. Jeg er også far til flere barn. Jeg har vært alene far. Så jeg kunne jo si litt om at det var ikke hver natt jeg la meg og synes at jeg hadde vært verdens beste far. Så det hadde jo noe med å på en måte presentere det for foreldre, og at når du har hatt en sånn jobb som jeg har hatt, så har du fått innsikt i så mye, så det er ingenting som er spennende lenger, sånn å granske og snoke i andres privatliv. Det er liksom ikke for meg noe spennende lenger. Men det jeg opplevde, det var at flere foreldre sa, ja, men dette hadde jo vi hatt behov for selv. Nå ønsker foreldre ved forskjellige skoler som vi er inne nå, så er det ofte at vi får beskjed om at har du noen mulighet nå? Nå har vi det litt trøbbel til hjemme nå. Har vi noen mulighet til å kan sønnen min få gå på neste gruppe nå? Så foreldre også på de skolene hvor vi er tungt inne, er veldig positive til det. Hvor lenge varer sånn en gruppe? Den kan vare fra 1 time til 2 timer. Ikke noe lenger? Altså. Nei. Oh, nei, det er ikke sånn som varer i 3 måneder. Og så. Jo, altså vi er jo inne, men vi er inne og har 8 samlinger, hvor vi starter, som jeg sagt, vi snakker med, om åpenhet, kommunikasjon. Så går vi videre neste gang, så tar vi opp temaer, tanker og følelser. Neste gang, men så er det sånn at den fagmanualen som vi har laget, den er ikke sånn at det er en perm som du liksom må følge fra A til Å. Når det har skjedd spesielle ting ved en skole, vi var, hvor det var en motorsykkelykke, hvor en omkom, så var det jo selvfølgelig det som var tema. Hvis det har vært snakk om at det har vært mobbing, det har vært misbrukt nett, altså nettet har vært misbrukt i en eller annen sammenheng, så er det klart at det er sånne ting vi jobber med i disse gruppene. Dette prosjektet, det er støttet av staten. Ja, og hvem står bak, sånn økonomisk? Vi søker årlig penger fra Helsedirektoratet, og vi har fått det gjennom mange, mange år. Bak dette prosjektet her heter jo Trygg oppvekst, men så har vi har et regnskapskontor og en revisjon og sånt som sitter bak, og det er en barneorganisasjon som heter Junior, og barneorganisasjonen Juba. Juba er en forkortelse. Ikke Juba er en hovedstad. Ja. Så det er de som på en måte står bak, og sånn må det være innenfor det frivillige, sånn at det er noen som står sånn formelt ansvarlig i forhold til pengebruk og revisjon og sånne ting, ja. Skolen har jo sitt apparat med helsesøster, og der er jo stadig elever inne.
De har mange skoler, også sosiallærer, hvor elever er inne. Men det er kanskje ikke så strukturert som det prosjektet som du driver? Nei da, nå er det sånn at vi har faktisk mange prosessledere som er helsesøstre. Og helsesøstre er noen av dem som på en måte kanskje har vært de som har ivret mest for å bli lært opp i denne metodikken. Hva sier de etter at de har vært i denne metodikken? Nyutdannede helsesøstre kjenner veldig godt igjen det fra skolebenken selv. Og for eksempel i Våler kommune i Østfold, der er det tre helsesøster som jobber med tre forskjellige skoler, som er fullt engasjert i trygg oppvekst og jobber sammen med lærere. Og det har vært en veldig fin kobling. Hvordan blir resultatet etter kurset? Hva sier lærere, hva sier foreldre, hva sier eleven selv etter han vært på kurset? Ja, nå er det jo sånn at fra 2003 til 2005 så gjorde vi en elevundersøkelse. Hvor det er helt klart at elevene skårte veldig høyt på det her med å få utviklet et godt selvbilde. De følte at det var enklere å gå på skolen, at de hadde det bedre i klasserommet. De synes det var vanskelig å takle ubehagelige ting både i og utenfor skolen. Og de synes det hadde vært utrolig lærerikt i forhold til de vil kanskje forstå mer av seg selv når ting, vanskelige følelser dukket opp og sånn, så hadde man på en måte lært litt om hvordan man faktisk kunne håndtere de tingene her. Nå er det jo gjort undersøkelser, det har vært to forskere fra HNR-miljø, også fra Høgskolen i Vestfold, som har fulgt meg fra 2007 og fram til 2012. Og vi ser jo det at det gjør noe med klassemiljøet, det gjør noe med skolen. Og rektor på Vardal ungdomsskole i Gjøvik, han sier det at uten at jeg kan belegge det, så har elevene mine på skolen blitt flinkere. Og det er klart at det høres jo flott ut. Det høres flott ut. Og jeg tenker på, da hadde vi egentlig skutt gullfuglen hvis vi hadde sett at dette gjorde noe med barn rent faglig. Også på. Så det hadde vært en drøm. Og selv om vi kanskje tror at det er mange som føler at de har det mye bedre på skolen, de trivs på skolen. Vi ser da at vi får tatt saker mye tidligere, også tidligere ting som gikk til barn- og ungdomspsykiatrien og til sånne ting. Også mange av de tingene har blitt fanget opp mye tidligere, sånn at vi får ikke lenger, altså vi får ikke mange av disse alvorlige tingene. De gjerne får man tatt på et mye tidligere tidsplan. Ja, for det er nemlig viktig. Ja. Det er et stort poeng. Ja. At man er inne tidligere og får tak i tankelivet til folk, få dem til på rett spor igjen, og få dem til å tenke litt annerledes enn hva de tror selv, som du sa tidligere. Ja. Fordi, som du sier, det kan skje noe videre i livet også. Ja, og det har noe med det at vi snakker jo veldig mye om, at det blir sånn fagspråk på en måte, men vi snakker om noe som kalles for resiliensfaktorer. Okay. Og resiliensfaktorer, det har noe med, det er hentet fra fysikken, og det betyr et objekts evne til å bøyes og tøyes, men likevel komme tilbake til sin opprinnelige tilstand på en måte. Og vi vet at det er spesielt tre ting som er viktige i et menneskes liv for å håndtere livet, for utfordringer får vi alle. Noen har kanskje ikke opplevd dem enda, men det kommer. Det kommer uvær, og derfor sier vi at trygg oppvekst er for eksempel oss et kart og et kompass. Uværet vil komme enda, og da håper vi at barn og unge skal ha fått noe, så de har en mulighet å kunne ta seg ned fra fjellet igjen med et godt. Hvilke tre ting er det snakker om? Da snakker jeg om tre ting. Det ene er at, som er resiliensfaktorer, altså faktorer som vi trenger for å håndtere livet. Det ene er, hvis verden er begripelig, altså hvis du forstår
hvorfor du har det sånn som du har det. Er verden begriplig? Har du et språk omkring de tingene her? Så sier vi da at verden må være begriplig, men i det øyeblikket du har et språk om det, så kan du faktisk begynne å håndtere det. Altså, da blir ting håndterbare. Og når ting begynner å bli håndterbare, så begynner livet faktisk å få en mening. Mm. Så derfor tenker vi at predikerbar, håndterbar og mening. Mm. De ressursene trenger et menneske, og spesielt barn og unge, og voksne også, for å kunne håndtere utfordringene som livet gir. Og det er ikke gitt at alle har et språk. Nei. Så, og uten et språk, så kan det ikke skje noen refleksjon. Hvorfor har ikke alle språk, mener du? Ja, det går veldig mye på det at det har noe med trening å gjøre. Det har noe med... Det kan ha hatt noe med hjemmesituasjonen. Hvor flink har du vært å speile barna dine? Og ikke for å få klandre foreldre, for jeg har jobbet med mye opp gjennom mitt liv. Men jeg har aldri møtt noen som ikke ønsker sine barn det beste. Og det andre da? Nei, da tenker jeg at i tre ting, altså hvis verden er predikerbar, så kommer nummer to, da blir den håndterbar, da har du en mulighet til å kunne handle, det gir deg et handlingsrom. Og nummer tre, da kommer en mening inn i tilværelsen. Og dette jobbet en som heter Antonovsky, en russer russer, han er jøde. Han jobbet med disse tingene, og disse tingene ble også brukt i forhold til kreftsyke mennesker. Det kommer igjen inn, begge to lider av samme, men han vil klare seg fordi at han forstår ting på den måten, han vil kanskje gå dukken. Og det ble også sett på dette med mennesker som var i konsentrasjonsleir. Hvem som overlevde? Jo, det var den som forsto situasjonen. Det var den som ikke ga opp. Den som ikke ga opp, den forsto det. De ønsket å leve, for at de ønsket å komme ut og få fortelle hva for et system de faktisk hadde vært fanget av. Så en del av disse her resilience-faktorene, og nå er jo det... skrevet bindsterke bøker om resilience og hvor viktig det er. Så det vi har vært opptatt av, det er å prøve å liksom å forenkle det hele da, og så si at vi ønsker å gi barnet et kart, og så ønsker vi å gi dem et kompass. Mm. Og derfor snakker vi om tanker, følelser. Vi snakker om åpenhet, kommunikasjon. Vi snakker om selvbilde. Vi snakker om seksualitet. Vi snakker om familien. Hvilken rolle har du i familien? Har du et ansvar? Har du et ansvar som barn? Er det bare den voksne som har et ansvar? Og er det ansvarsfordeling her? Hvordan ser du på sånne ting? I dag så er det jo veldig mange barn som er opptatt av liksom, hva er det som skjer nå? Vi får store innvandrergrupper, og man leser i media og synes jo dette er vanskelig å liksom både forstå og takle og håndtere, og det der å få muligheten til å kunne snakke om disse tingene med når jeg vokste opp, så var vi antagelig mest redde for at det skulle komme en atombombe. I dag er de aller fleste kanskje barn mest redde for å miste mamma eller pappa av en eller annen årsak. Så det er så mange ting som har forandret seg. Barn blir jo matet med mye gjennom media, gjennom nettet. Altså, de har store utfordringer, og disse tingene er det viktige for oss å ha mulighet til å kunne samtale med barn og unge. Så vi prøver å holde oss oppdatert over liksom, hvilke anmeldelser kommer inn til politiet, hvilke ting er aktuelle, hva er det som rører seg. Og det er klart at vi har noen sånne årlige samlinger som vi kaller for inspirasjon og erfaringsutveksling, og der møter vi ganske mange lærere som har sittet i mange, mange, mange timer, og vi prøver å samle den informasjonen, hva er det som rører seg i barnesinnet på en barneskole, ungdomsskole, videregående skole. Du har noen skjema her, ja. Helt til slutt. Ja. Jeg har veldig lyst til at du skal forklare disse skjemaene her. Ja. Dette er et rutekart, jeg kan holde med, så kan du forklare. Ja. Dette er en skole med 100 elever, altså alle rutene er én elev. En elev, ja, riktig. Så
Har jeg tatt feil rekkefølge? Du har tatt feil rekkefølge. Ja, da får du rette opp meg da. Skal jeg vise. Så holder vi opp den. Det vi på en måte kanskje vet, sånn statistisk, så vil vi ha en gruppe her nede. 10%. Syv elever som vi vet, som vi kanskje allerede kjenner på skolen. Og tre elever vi kjenner veldig godt, for da, her skjønner vi at de har det veldig vanskelig. Mm. Vi kunne valgt å gjøre innsatsen overfor den gruppa, bare den gruppa. Men så er det sånn at den blå gruppa her, altså syv av de elevene, så er det 25% av dem som klarer seg ganske bra. Mm. Og 40% av dem klarer seg ikke like bra. Men så ser vi at den største gruppa, og der hvor vi har den største utfordringen, men som ikke syns, det er normalgruppa. Her sier vi at det er mange dobla barn og unge som vil få problemer. Men dem syns ikke. Det er vel veldig overraskende? Det er veldig overraskende, og det forteller meg at en ting er men det er viktig å drive et primærforebyggende arbeid hvor du har en befolkningsstrategi, eller du møter alle barn uansett bakgrunn. Og derfor tenker jeg det at det kan jo høres rart ut også, det er ganske lett å gå inn og begynne å be om hjelp for den gruppa her, men man ser ikke den gruppa her. Den 90% ser man ikke. Den ser man faktisk ikke. Så derfor tenker jeg at den innsatsen man må gjøre en primær forebygging. Man må rette seg mot hele gruppa. Det der å drive sekundær forebygging, liksom de som har begynt å få litt problemer, eller tertiær, de deler jo liksom dette opp da, vet du. Og liksom bare med dem som har store problemer, så vet vi det at 80-90% av de andre går gjennom barneskole og ungdomsskole uten å bli fanget. Disse møter vi i dag, og kan kanskje gjennom enkle samtaler i grupper. Mm. For du har jo noe med det at i en gruppe så har du har to voksne, og så har du en gruppe. Sånn at det er en fantastisk måte å gi gruppa noe. Når du jobber på den måten. Hvis vi skal avslutte med, til slutt, hvordan skal folk komme i kontakt med deg hvis noen vil vite mer? Ja, altså, de kan jo, nå er jo jeg prosjektleder og har vært i alle år. Og har mange, mange gode samarbeidspartnere. Både innenfor forskningsmiljø, men innenfor mange institusjoner. Men det går an å henvende seg direkte til meg. Nå er jeg så heldig at jeg har hjemmekontor her på Gimle, ikke langt unna deg. Så nå slipper jeg å reise til Trondheim, Oslo, Drammen, altså farte rundt der. Nå har jeg mulighet til å kunne sitte hjemme og gjøre en del ting der, selv om jeg fortsatt er på farten. Men jeg har fått mange gode nå som på en måte har tatt stafettpinnen og løper videre. Så du kan ringe deg da, Arnold? Du kan ringe meg. Det går an å... Telefonnummeret mitt. Ja, det skal vi legge på skjermen. Det kan du legge så på skjermen. Så kan du stå der noen sekunder, og så kan man holde deg. Det er bare deg. Å ta kontakt og spørre, og så skal jeg prøve å besvare det så godt jeg kan. Men bare for å si det at jeg tror dette er en kjempeviktig satsning inn mot skoler. Ja. Og vi vet at nå har skoler blitt pålagt en del ting i forhold til det. Og i stedet for at hver en skole skal finne opp kruttet selv, så går det an å henvende seg. Så har du funnet opp kruttet? Da har jeg funnet opp. Ja, ikke bare jeg, men faggruppa. Ja, skjønner du. Ja. Takk skal du ha for at du kom, ja, og lykke til videre. Kjempehyggelig å komme. Takk skal du ha. Halden kommune, den flotteste kommunen i Norge. En av de mange kommunene som har
se lys på framtiden faktisk, for vi har gått pluss i regnskapet i 2015, og med meg har jeg ordføreren. Velkommen hit. Takk for det. Ja, du smiler veldig. Ja, det en stor framgang for Halden, det som har skjedd de siste 2-3 årene. Hvor lenge har vi vært på Robek-lista nå? Vi har vært her siden 2012. Det mange år. Det mange år. Jeg snakket med noen på Eidsvoll her om dagen. På Eidsvoll var de bare ett år på Robek-lista. Ja, men da hadde de et lite underskudd da, sikkert. Ja, ja, ja. Reglene jo sånn at altså, Halden jo den eneste kommunen for uten terrorkommunene som fikk flere enn 4 år på Robek. For vi har fått 9 år, så vi den eneste kommunen som har fått mer enn 4 år. Hvem har bestemt at det skulle være 9 år? Så det kommunaldepartementet som godkjente det. Og da har vi gjort en forpliktende avtale med kommunaldepartementet om hvordan vi skal tilbakebetale det opparbeidet underskuddet. Og det vi i god gang med nå. Men nå har vi gått 12 millioner i pluss. Kan vi ikke bare si at vi ferdig med Robek nå da? Ja, vi har 260-70 millioner igjen da. Ok. Ja. Det tar litt tid det. Ja, etter planen så skal vi være ute i 2022. Ja. Hvis vi ikke får noen ekstra penger eller går med større overskudd enn det planen tilsier. Mm. Men det som veldig flott, det at vi begynner å bli en økonomisk sunn kommune nå, selv om vi på Robek. Og den dagen vi ute av Robek, så vil vi ha en kommune som går med store, faste overskudd hvert år. For da skal vi ha hatt 45 millioner i pluss 4 år på rad før vi går ut. Og det vil vi da, hvis vi da holder tunga rett i munnen og styrer ordentlig, så vil de overskuddene kunne fortsette, så man kan bruke det til noe nyttig for haldenseren i årevis fremover. Rådmann satte opp en veldig stor nedbetalingsplan, eller innstrammingsplan da, ja. Som blir verre og verre, forstod jeg. Ja, men det gjør det, men nå vi faktisk i rute for 2016. Vi skulle ha 10 millioner i pluss i 2015, det klarte vi, litt mer enn det. Og i 2016 skal vi ha 20 millioner, men vi fikk jo over 20 millioner ser ut til i 2015. Så vi egentlig der vi skal være i år, allerede nå. Det mange som spør, hvem går det utover når man skal spare så mye? Ja, det er ikke sikkert det behøver å gå utover så mange i det hele tatt, men vi drifter mye mer rasjonelt. Vi så det har vært mye snakk om helse, det jo der de største kuttene har blitt tatt. De fikk jo full skår på hjemmesykepleien, som en veldig stor del av helse. Fikk full skår. Hva betyr det? Ja, altså 98% av brukerne var fornøyte. Ja. Selv etter at man har spart inn hele penger? Ja, og det fordi at de ansatte har tatt ansvar. Man har tatt eierskap til oppgavene. Løser kanskje oppgavene på en annen måte enn tidligere. Men vi må tenke innovativt, jobbe på en annen måte. For vi både vil og skal bli den mest innovative kommunen i Norge, og vi på god vei. Hvis ikke blir det da? Nei, men vi blir det. Går du av da? Hvis vi får fortsette noen år til, så blir vi det. Hvis ikke du får det som du vil, går du av? Man kan ikke bare gå av som ordfører. Du har valgt på 4 år om å stå og løpe ut. Så det er... Det er rådmannen som får svi altså? Nei, altså det er ingen som får svi hvis det går bra. Da blir det bra for alle. Ja, da. Det ikke lett å sette på plass, nei. Nei, vi har fått en dyktig rådmann, vi har dyktige ansatte. Ja. Vi har vært nøkterne når vi har, det jeg kaller for kommunestyret, styret i kommunen har vært nøkterne til å sette opp budsjettene, og de ansatte har klart å følge budsjettene. Mm. Det er veldig bra. Nå skal vi få litt brainstorming. Ja. Hva har du gjort de siste 14 dagene, for eksempel, som du kan... Tenk tilbake. Noen høydepunkt? Høydepunkt er selvfølgelig Haldengallen. Det gikk en del tid til Haldengallen. Det er en del forberedelser og sånn. Det vil jeg si, det er en veldig fin tradisjon som nå har satt seg i Halden med Haldengallen, hvor vi virkelig roser de menneskene som har gjort seg fortjent til å bli ros, som har gjort en ekstraordinær innsats. Det synes jeg er noe av det er det fineste de siste 14 dagene. Mm. Foruten det så har jeg brukt mye tid på også å rose ansatte i kommunen. Og så er det selvfølgelig en god del interne møter. Vi har hatt formannskapsmøte. Jeg representerer kommunen i en del ting som skjer utenfor Haldens grenser. Vi har hatt møte med Jernbaneverket om hvor jernbanetraseren skal komme inn til Halden.
fått oppdatering på det. Og hvor skal den gå igjen? Ja, det kan jeg ikke si enda. Å, kom igjen. Nei. Det er ikke noe hemmelig det. Den skal ja, gå inn til alt. Litt hemmelig for at det... Skal den gå over bak Gimle skole, eller skal den gå ned i byen? Nei, men vi har... Eller skal den gå ute på Viksletta? Ja, det er altså et... Det er altså et konsulentselskap som Jernbaneverket har leid da, til å lage en analyse av hvor de mener sporet skal gå til Halden. Vi har, noen av oss har fått se planene, men Jernbaneverket skal først få gå gjennom det, så ikke de må lese det i media. Og så kommer de og informerer formannskapet den 18. februar allerede på hvor de mener sporet skal gå inn til Halden i fremtiden. Og så blir det oppstarting av en kommuneplan på den nye jernbanetraseen til sommeren allerede, og det er 3 år før tida. Ja. Så vi har brukt mye tid på å lobbe med Jernbaneverket på møter vi har hatt der for å få ting til å gå raskere, og vi er 3 år foran tiden nå. Mm. Skulle jeg valgt jernbanespor, så ville jeg, og hvis jernbanen skulle ligge nede i, på sydsiden, der han ligger nå, hvis jernbanestasjonen er, så ville jeg retta ut sporet slik at de gikk ikke opp om Refne, men gikk rett ut fjorden liksom, og hengt på utsida av fjellet bortover der. Det har vel gjort det. Ja, vi får se hva som skjer. Det har vel jeg lagt den. Vi får se hva som skjer. Du får svare den 18. Eller så vil jeg synes Berge stasjon og legge den utover sånn er interessant, men... Ja. Ja, vi må ha... Jeg er litt like mye egoist som Fredrikstad og Sarpsborg. Vi må ha den i sentrum. Ja, jeg mener at en by som ikke har en jernbanestasjon i sentrum, det er ingen by. Det er et tettsted. Så halvdelsen vil ikke at Fredrik skal være noen by lenger, da. Vi vil jo ha rett strek der nede, ikke sant? Nei, altså, så er stedet. Jeg mener på at det er feil. Fordi at det å bygge, det heter Intercity. Stortinget har bestemt at vi skal bygge en Intercity-bane, ikke en høyhastighetsbane til Göteborg, for å knytte byene sammen. Hvis folk som skal pendle fra Moss til Fredrikstad, da, skal måtte ta toget til Sarpsborg og bytte til buss, da kjører du bil, da er hele vitsen med toget borte. Det skal knytte byene sammen, det ligger i navnet. Og det å bygge rett strekke, det skrev hun som er prosjektleder i Jernbaneverket, skrev om dette her i HA for et par uker siden, at hvis man har rett strekke eller den planlagte banen, så skiller det kun 5-6 minutter. Og da går det innom byene og knytter byene sammen. Ja, det er hele hensikten. Jeg tror ikke noe på henne. Jeg tror det er sikkert 20 minutter å spare. Ja. Vi også har stasjonen på Rålsøy. Ja, men det hjelper jo ikke hvis du kjører med tom tog. Nei, det blir ikke tom. Ja. Du vil ikke spare 20 minutter på det. De beregningene Jernbaneverket har foretatt på det, stoler jeg mer på enn dine, for å si det sånn. Ja. Vi får aldri svar på det. For det blir aldri lagt en bane. Ja, men det har de modeller på, så det er ikke noe vanskelig for de å finne ut. Sikkert. Ja. Men det er jo litt ille at toget bruker lengre tid enn å kjøre bil, det må jeg si. Ja, men det blir ikke det i fremtiden. Da vil det komme ned på 1 time og 10 minutter. Det er sånn som vi kjører med bil i dag, det er fra Løkbergkrysset til Oslo sentrum. Ja. Det er bra. Det var jernbanen. Ja. Og så er det jo veldig mange ting som folk er opptatt av. Nå er jeg opptatt av en svømmehall midt i byen, og så er det skole midt i byen, og så er det den berømte idrettshallen. Da. Mm. Altså, vi kan få til ting i Halden selv om vi er på Robek. Ja, fordi du må dokumentere at dette er billigere enn driften i dag. Ja, hvis vi kan få til et prosjekt som hvor vi beviser at kommunens kostnader går ned, så kan vi få til både det ene og det andre. Det er en forutsetning fra statens side at det vi gjør skal vi spare penger på fordi vi har hatt så høyt utgiftsnivå. Men jeg er overbevist om at om noen få år så er Halden den mest rasjonelt drevne kommunen i Norge. Men kan du bevise nå at det er, ved å sette opp en idrettshall så er det billigere enn å drive et eller annet i dag? Nei, vi kan ikke bevise det nå. For å få til den hallen i sentrum, så er vi avhengig av å få fylker på laget vårt, sånn at de er med. Det finnes jo andre steder i Norge hvor det er gjort, og hvor fylket da tar halve kostnaden mot å bruke hallen på dagtid til videregående skole. Da er vi godt på vei, for det er 3 skoler som kan bruke den der. Så, men det viktigste hinder å komme over, det er liksom å få gjort en avtale med at Østfold fylket er med på grunn av videregående skole. 2016, hva ligger fremfor nå, bortsett fra penger og sånt? Er noen happeninger nå fremover som du tenker på? Ja, jeg tenker på, vi har vært altså, sånn som innenfor helse, så er Halden med i et
prosjekt nå som vi har fått midler til fra Østfold fylkeskommune. 1 million kroner, som i samarbeid med NCE skal finne ut de beste måtene å bruke elektroniske hjelpemidler på i eldreomsorgen. Det skal vi, når vi er ferdige med det, så skal vi informere resten av kommunene i Østfold om hvordan det, om resultatet. Så her er vi et lite fyrtårn i Østfold, og kanskje for flere større deler av Norge også, når det gjelder framtidens utvikling innenfor helse. Det er vi veldig stolte av at Halden har fått den jobben. Der er vi langt framme. Vi ser også brannvesenet har fått den samme oppgaven innenfor Østfold fylke med å være de som skal kunne best dette med sånne minihelikopter med varmesøkende kameraer og alt dette her i. Sånne bittesmå droner, ja. Bittesmå droner. Og der skal Halden være en sånn ressursgruppe som hele Østfold og Follo skal kunne benyttes av. Så vi har flere ting nå hvor vi i Halden går foran, og andre skal lære av oss. Og de tingene skal vi finne enda flere områder på, hvor vi skal kunne gå foran og vise andre. Vi ser bare på Haldengalan. Sarpsborg kom etter noe først i år. Ja. Han ordføreren i Sarpsborg, han fortalte at de hadde første gang Sarpsborg-gala nå. Mens Haldengalan var for fjerde gang. Så vi ligger et steg foran på mange områder nå. Men Haldengalan, det er jo litt vanskelig det, å bare premiere noen få. For det er jo så utrolig mange som bør bli premiert for innsatsen. Så. Derfor så sa jeg også at de som blir premiert på Haldengalan, de er egentlig et bilde på veldig mange andre som kunne ha vunnet. Hvor mange innsendelser ble det, eller mange kom det? Forslag? Mange forslag? Nei, det har jeg ikke. 100, var ikke det? Det er mange, og det er totalt på alle prisene, så er det nok det. Ja, og alle fortjener jo. Alle fortjener. Enda flere enn de som blir nominert også. Ja. Men det er jo litt moro, da. Det er litt moro-gest. Ja. Det er jo litt spennende også. Jeg vil nok bruke mye av tiden min fremover på, tror jeg, mye på å forsøke å få fram alt det positive som skjer i Halden, og også på utsiden av Haldens grenser, sånn at Halden står frem som et fyrtårn. Erna sa jo det, at Halden hadde potensiale til å bli et fyrtårn for resten av kommunen Norge. Sa ikke det samme når hun kom til Mossa? Nei, tror jeg ikke. Hun var i Halden faktisk i 4,5 timer, og det har man nesten ikke skjedd før at en statsminister er på besøk i en by så lenge som hun var i Halden. Altså, det er mange... Og mektig imponert over alt som skjer i Halden innenfor næringsutvikling og forskning og alt dette. Ja. Ut på Remmen er jo et veldig spennende sted da, ja, med det som skjer der. Ja, men vi har mange store miljøer, gode miljøer i Halden på forskning, som er helt i verdenstoppen innenfor sine nisjer. Så når vi får samlet alt dette her, og alle begynner å dra i samme retning, så kommer dette til å bli veldig bra, når vi får ringvirkninger i alt som skjer. Vi kunne snakke mye mer, det skal vi også gjøre senere. Ja. Om ikke så lenge skal jeg invitere ordføreren i Halden igjen til å komme hit. Ja. Og da skal vi snakke om andre ting. Ja. Takk for at du kom. Det var veldig hyggelig å komme hit. Det skal dreie seg om kultur. I Halden er vi så heldige at vi for noen år tilbake bygde vi da kultursalen, og Martin, hjertelig velkommen hit. Takk. Kultursjefen i kultursalen. Ja, ja. Kall meg hva du vil. Litt tilbakeblikk på 2015, hvordan gikk året? Det var et toppår. Alle statistikkene vi har kunnet måle etter til nå har vist at 2015 er det året som har desidert høyest omsetning og høyest besøk. De to tingene hører vel sammen? Det gjør det. Eller? Ja, men du kan jo for eksempel ha masse gratisforestillinger som teller som besøk. Ja, ja, men ja. Her er det nøye planlagt programmering som gjør at interessen for å besøke oss øker. Og da vil folk også legge igjen penger. Har du noen statistikk over hvor mange lokalt har brukt det i forhold til de som ikke holder til i Halden kommune? Nei, det er litt vanskelig, for det er mange algoritmer å følge på det, men det er hevet over enhver tvil at kultursalen i Halden er nesten
bare besøkt av haldensere og omegnboende mennesker. Du får også folk fra Oslo, Vestfoldsiden og så videre på litt større prosjekter, men... Jeg tenkte de som arrangerer først og fremst nå da. Ja. Jeg tenker ja, nei, men det er... Vi har en blanding av lokal, nasjonal og internasjonal artister, og det er sånn det skal være. For da får du en fin balanse, og interessen hos folk flest tilfredsstilles på den måten. Men er haldenserne flinke til å bruke den som en arena? Ja, stadig større grad, fordi det virker som at folk har fått øynene opp for de mulighetene som kultursalen har. Både som en arena hvor du kan sitte i amfi på ekstra stoler, men også som en ståkonsertarena, eller som en arena hvor du kan ha bord og stoler, som vi jo da kan sette ut når amfi er skjøvet inn. Så det er ganske stor flerbruk. Jeg hørte den gangen det ble bygd at tanken skulle være at haldenserne som arrangerer skulle betale litt mindre. Har greid å opprettholde det? Det har aldri blitt gitt noe mandat på dette i forhold til amatører versus profesjonelle. Så vi har vært ganske flinke, mener jeg, til å komme i dialog med såkalt amatørnivå og kommet oss fram til enighet om pris. Og den har jo da vært mye lavere enn den profesjonelle prisen, og det skal det være. Og så er det opp til kommunens politikere å vurdere hva er det kultursalen skal være til for hvem, og jeg mener at den skal være til for alle, og så får man finne ut et fornuftig prisnivå på amatørnivå, mellomnivå og profesjonelt nivå. Ja, du som bestemmer til slutt, kanskje? Ja, jeg vil jo i hvert fall legge noen anbefalinger inn i det. Hvor mange er det plass til i salen? 370 i amfiet, og så kan vi sette opp til 100 ekstra stoler ut. Det har vi jo gjort nesten stup i et nå, for det har vært så stor pågang. Så da er det oppe i 450-60 seter. Og på ståkonserter så har du plass til 800 stykker. Du sa rekordår og rekordomsetning. Ja. Har du noe tall hvor mange som satt seg ned? 18.600 billetter ble solgt i fjor, og vi hadde en omsetning på 5.555.000 kroner. Budsjettmålet var 4,2, så vi gikk jo over 1,3 millioner høyere enn det, og det er en god innfrielse. Og det gjør jo da at årets budsjett er satt med håp om høyere inntjening. Hvorfor må dere det? Hvorfor må dere det gjøre sånn? Nei, jeg tenker at dette er et godt signal om at det er et stort ønske om utvikling av salen, og det er veldig fint. Og vi har kommet godt i gang. Nå ligger vi jo snart på 1,6 millioner i omsetning allerede for året, og vi er på snart 6000 besøkende. Så prognosene mine føler jeg er gode, og jeg har et mål om at vi skal nå 25 000 besøk i år. Da må du stå på hardt med arrangementer. Ja, hva slags type arrangementer som trekker? Hva er vi interessert i? Det er et interessant spørsmål, for det vi ser er jo at utviklingen av kultursalen har gjort at interessen for kultursalen har økt generelt, så det kommer også flere folk på alle typer av arrangementer vi har. Og vi har lagt oss på en ganske bred folkelig profil, hvor vi også har litt mer, kall det gjerne, særere prosjekter. Men DDE kommer tilbake, det trekker jo folk. Vi har nå har vi akkurat rundet Beatles 65, som er det tredje året på rad med Beatles-prosjektet. Det er 4 år igjen, det fyller, og det kommer også til å fylle de 4 neste årene. Så har vi en del barneprosjekter via Riksteatret, som hadde 2 fulle saler med Bukkene Bruse. Fantastisk, ja. Ja, de kommer også tilbake til høsten med et enormt stort prosjekt som jeg ikke kan fortelle mer om, men det kommer til å garantert fylle 2 til 4 saler fulle. Og vi har også sånn som Oslo Gospel Choir for eksempel, som er etterlengta blant mange haldensere, som nå snart er 100 billetter solgt, og de kommer i april. Og Henning Kvitnes har allerede utsolgt 3,5 måneder før tida. Jeg skulle på Wenche Myhre, men... Ja,
det var selvfølgelig fullt. Det var fullt med en gang. Ja, for det ser vi også at vi selger billetter mye raskere, og vi selger langt flere billetter på billettservice og over disken på Thon Hotel enn det har gjort før, og vi har gått fra det å selge en del billetter på dør til bare å selge på forhånd. Så her må man være raskt ute, og det synes jeg en hyggelig trend. Det synes ikke jeg, for da må jeg jo planlegge mye bedre. Ja, men sånn er det. Martin, vær litt game og hold igjen 10 billetter for deg som er sinkende. Vi får se, kanskje vi gjør en deal. Vi har også flere prosjekter som kommer utover, sånn som sommershowet har vi akkurat nå lagt ut, og det har jo vært bankers suksess hvert år. Vi fylte jo altså alle 6 forestillingene i fjor, jeg tror vi også gjør det nå. Helt sikkert. Og det som er morsomt nå, det er en slags rosin i pølsa, det er at det 3. august så kommer det Hooters, som da er et, kall det gjerne et 80-tallsband, men de startet på 80-tallet, spilte på samme scener som U2, Bon Jovi og så videre, og vi er den eneste byen i hele landet som har The Hooters, og der er det solgt 100 billetter nå, og det er et halvt år igjen, så den har jeg veldig tro på. Hvor mange må du ha inn for at du sover godt? Nei, selger vi halvfull sal, så er det jo innenfor, ja, se det. Og det klarer vi helt fint. Og billettprisen er? Nei, det tror jeg er 475 kroner, så det er ikke så gærent det altså. Men det må opp i sånne prisklasser rundt 400 for at det skal gå rundt. Ja, og det, det ser jeg på masse arrangementer også der. Ja. Skal det hele tatt greie å få til noe, så er det den prisen der, og da sier noen at det er dyrt. Det som er viktig å forstå, det er at kultur koster penger. Kultur er i utgangspunktet i veldig mange tilfeller et underskuddsprosjekt, og det er jo derfor man har så mange kulturstøtteordninger, fordi at det nettopp er et faktum at ting koster penger. For eksempel at du skal ha et kunstprosjekt eller en installasjon, så koster det jo ekstremt mye penger for å lage dette ferdig, mange uker, mange måneder, kanskje et år eller to. Så har man en utstilling som varer bare noen dager, og så er det over, og da har det kostet mye penger. Og så er det det at artisthonorarene i Norge, og for så vidt utlandet, det er veldig høye. I tillegg til det så kommer da kjøp av mat, eller hospitality som man kaller det, så er det riderkostnader, altså det er tekniske kostnader på innleie, for eksempel av lys, spesielt lys, eller mikrofoner, kabler, barrikader. Har du en ståkonsert så må du ha barrikader, du må ha et vakthold, og vaktene, det er profesjonelle, de koster jo ikke akkurat lite. Er det ingen som, er det ingen som opptrer for døra da? Det er ikke sånn man gjør det i en kultursal. Man kan gjøre det på mindre scener, hvor det er en avtale som er den eneste riktige, fordi at det handler om antall publikummere. Men vi er ikke der hvor vi kan drive med sånn enkel deal, for men å kalle det sånn. Men hvis dere går i minus, så må dere punge fra kassa? Ja, det er sånn det er, og det er et sånt valg man tar, å ha en kultursal, så koster det penger. Det er de arrangementene som dere bestemmer, dere som bukker inn, og så videre, for du bukker jo inn mange, ikke sant? Ja. Det er jo, du har kanskje bukket inn DDE, du har kanskje bukket inn Wenche Myhre, det var kanskje Blåsensemblet som gjorde det. Men så er det jo også andre. Og så, så kommer jo mange lokale som ringer på døra og sier at du kan arrangere dette her, og da er jo dem som står for hele den økonomiske biten. Ja. Hva er det du gleder deg mest til i 2016, det år vi er i nå? Jeg gleder meg generelt til å se besøkstallet og omsetningstallet. Det er det du teller hver morgen? Jeg teller jo det hver morgen, og posisjonerer oss i forhold til markedsføringen. Men min favoritt er jo The Hooters, fordi de har betydt mye for meg. Men det er viktig å si at jeg har ikke booket dette bandet for meg selv. Jeg har booket det på grunn av at mange har etterlyst det. Okay. Men det er en stor greie, og det er et amerikansk band som kommer til Halden, og det synes jeg er veldig moro. Fra over there? Over there, ja. To here? Yes. Det gjør de. Hvordan greide du det? Hello, Halden calling. Det er en morsom historie, fordi at jeg så en annonse i et eller annet sted, at Eric Basilian, sangeren i The Hooters, skulle opptre på Koster av alle steder. Og det fikk jeg med meg, så jeg dro ut dit med en kamerat. Ja. Og vi ble sittende da på første rad, og så ble vi sittende i 3 timer etter konserten og prate med han. Og jeg sa da at det hadde vært fint å kunne få til en konsert i Halden, for jeg har lenge hatt håp om det. Og da sa han, yes,
please send me en e-mail. Og så gjorde jeg det, og da trodde jeg at da, nå går det ikke. Og så fikk jeg svar dagen etterpå. Ballen begynte å rulle, og nå er de her snart. Veldig bra, Martin. Takk skal du ha for at du kom hit. Takk skal du ha. Neste gang skal vi høre om flere spennende prosjekter, helt sikkert. Ja. Det skal dreie seg om å arrangere noe, for er du arrangør, så har du kanskje mye å tenke på. Hvem skal jeg kontakte for å utføre det? Får jeg tillatelse av politi, av kommunen og så videre? Kanskje det var et stort arrangement som innbefatter mange forskjellige. Halden kommune, de har funnet på noe smart. Og Gine, du har kommet hit. Hjertelig velkommen forresten. Takk skal du ha. Hva har dere funnet på for noe? Vi har samlet all informasjon på en side, og så har vi laget et felles søknadsskjema som går til brann, politi, helseberedskap og parkeringskontoret og kommunen. Så på den måten håper vi å gjøre det mye enklere for arrangører. Det er mange ting å tenke på, og det er en del lover og forskrifter som går på å forebygge personskade og annen type skade. Og det kan være uoversiktlig å finne ut da, for en som er arrangør for første gang. Så vi har eksempler på arrangører som har måttet løpe rundt fra kontor til kontor. Og nå har vi altså samlet all informasjon på en side. Hvordan kom dere på den ideen? Det var du som kanskje tok initiativ til den, har jeg hørt. Ja, jeg har jo gått opp den løypa i forbindelse med Allsang på grensen og byjubileet. Og så tenkte jeg at det her var det utrolig mye å sette seg inn i. Og så ser vi at Halden er vertskommune for veldig mange små og store arrangement. Nye arrangement hvert eneste år. Og for at folk skal slippe å gå opp den samme løypa hver gang, så har vi vært mange som har satt oss ned sammen og gått gjennom hva er det egentlig man trenger å vite. Mm. Hvilke instanser er det man må ta hensyn til for å arrangere en viss størrelse på et arrangement? Det er mange, men det er jo først og fremst på sikkerhet, og da går det på politi. Og der er det lokale politiforskrifter for Halden, og det er jo også nasjonale lover og regler for hva man må forholde seg til. Så er det brann. Hvis noe skulle skje, og da må arrangøren ha tenkt gjennom på forhånd, sånn at man ikke står der når noe oppstår og lurer på hva man skal gjøre. Så er det i forhold til alkohol, skjenkebevilgning, i forhold til servering av mat og forhindre smitte, at man tenker på mattilsynet. Hvis det er naboer til stede og det er mye støy, så må man varsle naboer og ta hensyn til det. Hvis det er et sykkelritt på vei og man må sperre veier, så er det også noe man må tenke på. Og det som arrangørene lurer på ofte, det er jo hvem kontakter jeg. Så den kontaktlista, den har allerede blitt flittig brukt. Så er det hvor kan jeg søke støtte? Det lurer man jo på, og det er det en oversikt over. Så er det utstyr, og i Halden har vi masse utstyr, for vi har samlet siden tusenårsstedet på Fredriksten, og gjennom mange store arrangement så har vi tribuner og toaletter og telt og sperremateriell. Så ganske mye kan man leie, og det ligger også priser og oversikt over det. Så når du går inn på haldenkommune.no, så ser du den ganske kjapt på første side? Ja, det ligger på første siden. Helt på toppmenyen så ligger arrangement som en egen knapp. Hva skjer når du trykker på den? Da kommer du inn på en side hvor det står velkommen som arrangør i Halden kommune. Vi ønsker å legge til rette for deg som arrangør. Og så er det da forskjellige menyer som du kan velge mellom. Alt fra reklame, søknadsskjema, støy, helse, miljø og sikkerhet. Der ligger en stor veileder fra Direktoratet for sikkerhet og beredskap. Og alle de temaene som jeg har nevnt, da, det ligger på den siden. Så da skriver du søknaden der da, i et skjema? Ja, du klikker på den fanen som heter søknad, brann og politi. Og da kommer det opp et skjema hvor du må begynne å fylle ut
formaliteter da. Hvem som er arrangør og hvem som er ansvarlig og hvor arrangementet skal holdes. Så det er ett søknadsskjema? Ja. Og så trykker du send? Ja. Og hvor ringer de klokken din da? Da er det en teknisk løsning som sender til politiet, Østfold politikammer, og det høres jo veldig enkelt ut, men i forhold til forskrifter med offentlige instanser så må man forsikre seg om at dette her ikke kommer på avveie. Mm. Så det er testet ut. Så skjema det går da til brann, og så går det til helseberedskap, AMK-sentralen ved kommunelegen. Så går det til så er politiet. Mm. Og brann og parkeringskontoret. For i mange tilfeller så må man sperre gater eller det påvirker trafikken. Så ved å trykke send så går det til alle på en gang. Yes. Hva skjer etterpå da? Da får man... Sitter man bare og venter da? Og så det gjør man. Ja. Og fra politi og brann så må man få en skriftlig tilbakemelding. Det hjelper ikke å bare sende og så tro at nå er alt greit. For det må jo da evalueres da. Og hvis det er store arrangement, vi har jo noen kjempearrangement i Halden, da innkaller politiet til et samhandlingsmøte. Sånn at man i forkant går gjennom hele arrangementet og tenker på sikkerhet for alle. Og hvis noe skal oppstå, hva gjør vi da? Hvem er ansvarlig? Mm-hmm. Er det slik at man må søke hver gang på dette her? Har man... hatt for eksempel Allsang på grensen, for å ta det som en stor som alle kjenner til. Det er ikke noe automatikk for dem fra år til år. De må søke hver gang. De må søke fra år til år, for det er jo nye datoer, og det kan være endringer. Hvis man skal ha pyroteknisk materiale, så må det søkes fra gang til gang. Men Allsang på grensen kan søke for hele sommeren. Ja. Og er det en arrangør som har et arrangement som går over flere dager, så er det altså en søknad. Kjempebra. Det er jo flott. Vi håper å gjøre det enklere. Da er det jo bare å arrangere noe i Halden. Det skal være stedet. Det er jo det vi ønsker. Og Halden er kjent for veldig mange ulike arrangement. Ja, det er et hav av forskjellig fra sykling, som du nevnte i starten. Og dette gjelder litt større arrangementer som innbefatter... Det er liksom ikke noe sånn... Det gjør det, men politi og brann vil også gjerne være varslet om mindre arrangement. Hvis noe skulle oppstå, så er det bra for AMK-sentralen å vite at det er et ungdomsarrangement her. Hva venter oss når vi kommer med en sykebil? Ja, det er litt smart. Ja, så for å være forberedt så ønsker de også at man søker om mindre arrangement. Når må man trykke på knappen som siste frist for et arrangement? Politi og brann trenger tid på å gå gjennom spesielt store arrangement, så de må søke veldig god tid. Men ellers så ber de om 5 uker. Det er veldig god tid det også. Det er god tid. For meg i alle fall. Ja, og det er jo det man ser da, at arrangører har mye å tenke på, og det med søknader tar litt tid. Men nå gjør vi det i hvert fall enklere da, sånn at man kan... sitte hjemme i fred og ro. Man trenger ikke å løpe ned på alle kontorene og spørre etter folk. Halden kommune har blitt moderne på det også. Ja, vi håper på det. Ja. Spennende arrangementer som sikkert detter i kassa, og du får vel liksom en kopi av alt sammen, tenker jeg. Neida, det gjør jeg ikke. Har du ikke sikret deg det? Nei, men det er veldig flotte mennesker som ivaretar det på andre vis, og det går bra. Flott. Takk for at du tok deg tid til å komme hit i dag. Takk for at jeg fikk komme. Bare hyggelig. Vi skifter tema. Vi skal snakke om krim. Krim kan være så mangt, men denne krimen vi har fått tak i nå er veldig spennende. Det er krim for blant annet barn også. En lokal forfatter, hjertelig velkommen hit i dag. Spennende å ha deg på besøk. Takk skal du ha. Du er oppvokst i Halden noen år, bodde i Sverige og så tilbake til Halden igjen. Ja, jeg bodde faktisk bare 3 måneder i Halden før vi flyttet til andre kanter av landet. Da fikk ikke du se så mye av Halden? Nei, jeg bare var på besøk i Tisteren og på Nybo hver sommer. I hele oppveksten, så Halden har vært det faste punktet likevel. Mm. Hvor i Sverige bodde du? Først 15 år i Ed kommune, mellom Kornsjø og Ed.
Og så 5 år i Stockholm. Stor forskjell. Ja, det er det. I Tøftedal i Ed så er det 2 personer per kvadratkilometer, omtrent som i Norrlands skoger. Og i Stockholm er det litt tettere da. Så ble det for skummelt å bo i Sverige, og så flyttet du til Norge. Ja, det ble alt for skummelt. Jeg lengtet hjem til havnen igjen. Og det inspirerte deg til også å skrive krimbøker? Nja, den inspirasjonen er mye eldre enn det. Ja, det er det vel det. Ja, det er det. Den har funnet der ganske lenge. Og første versjonen av denne boka skrev jeg for 20 år siden. Mannen som forsvant. Mens jeg bodde i Sverige. Ja, ja, mannen som forsvant. Jeg har lest litt av boka, jeg har ikke lest hele, litt av boka, og et kart inne der viser at det ligner litt på områdene rundt her. Fortell. Ja, jeg bodde på Kornsjø på hele 80-tallet. Ja. Og jeg, da jeg bestemte meg for å skrive krimbøker for barn, eller detektivbøker som jeg liker å kalle det. Ja, det er kanskje koseligere. Ja, det het det da jeg var barn, så jeg liker den titelen da. Så tenkte jeg at eftersom jeg hadde bodd på Kornsjø og Bokerø og kjente de traktene der, så tenkte jeg at dem er bra å bruke. For der var det så mye spennende med grensen, smuglerbroa inne ved Bokerø, nedlagt herregård, det gamle jernbanemiljøet, sjøen med kriker og kroker og øyer og holmer og masser av forskjellige muligheter. Også rundt omkring videre også da. Så i den tredje boka som jeg holder på med nå, som jeg ikke kan vise fram, for den er bare i dataen min enda, der er det også litt fra løpegravene, eller inspirert fra løpegravene ute ved Kjeøya, ved Spondvika. Det jeg driver og skriver på akkurat nå, da, siste fjerdedelen av boka. Du sitter med boka i hånda di. Ja, den første. Ja. Du har plukket ut ett minutt du skal lese. Ja, en liten snutt fra en desperat flukt. De 3 personene kalles for Lissi Luta Fyrstikken, det er som man skjønner kallenavn. Og de har havnet opp i litt av hvert under forsøket på å befri, først finne og så befri mannen som forsvant. Og nå er Luta midt i en desperat flukt, og så møter han en mystisk mann i skogen. Skynd deg av sted nå! Og ta på deg regnjakken før det er for sent. Fyrstikken trenger du ikke bekymre deg for. Du har allerede hjulpet ham. Og se her, du mistet denne da sjeferen glefset etter deg. Luta tok imot lommelykten. I det han grep den, før mannen slapp, følte han en varm vibrasjon inn i armen og ned i kroppen. Forskrekket holdt han på å slippe lykten igjen. Og da han skulle spørre mannen hva i alle himler og oseaner det der var for noe rart, da var han ikke der. Forfjamset og glad, redd og forvirret, tok han av seg ranselen og famlet på seg regnjakken i mørket. Hvis jeg tenner lykta lenger inn i skogen, kan de vel ikke se meg, tenkte Luta og snublet seg forbi noen grantrær til. Så tente han den og begynte å gå mot Asperøelva. Bosse, se der, i skogen! Følg efter han, den sniken! Ja, en liten smaksprøve. Ja, kjempebra. Og hva skjer videre? Ja, det får de finne ut de som ja, kjøper boka. Ja, egentlig så kan man jo se på forsiden her da. Der er det, rømmer han over en tømmerstokk over elva, og under den elva, eller i den elva, der går riksgrensen. Så det er jo inspirert av Bokerøelva, dette her da, men jeg har døpt om til Asperøelva. Ja. Hvordan fant du på navnet? Ja, jeg lekte litt med ord da. Bøk, asp. Kornsjø har blitt Grynvik. Ja. Korn, gryn, sjø, vik. Sånn er jeg. Du har vært på runde rundt på noen Haldenskoler og presentert forfatterskapet ditt. Ja. Fortell litt om det. Nå i høst. Fjor høst. Ja. Det var en veldig spennende og trivelig opplevelse. Jeg tok kontakt og spurte om de var interessert i at jeg kom og leste litt høyt og fortalte om det å være forfatter og ga dem noen skrivetips og litt forskjellig. Og de var veldig interessert, ettersom jeg ikke tok noe betalt for det. Ja, det. Jeg trenger jo at bøkene skal bli litt mer kjent. Så det endte med at jeg besøkte alle barneskolen i hele Halden kommune, pluss en i Sarpsborg, der jeg kjenner et par lærere som
når de hørte om dette her, av noen lærere i Halden, ikke av meg, så ville de ha meg dit også. Og på alle skolene så var jeg i 7. klassene, hele 7. trinn, og på en del av skolene 5. og 6. trinn også. Det er en stor berikelse for norskfaget at du kommer der og gjør slike ting. Jeg håper det. Jeg fikk inntrykk av at de satte pris på det, og flere av lærerne ga uttrykk for at det var ting de kunne bruke. Jeg etterlot litt notater og, og litt sånn. Og fordi barneskolen kjenner jeg godt til. De har jo mye lesing fra biblioteket. Alle har biblioteksbok i hylla si, og der skal de lese da mye gjennom uka. I tillegg så skal du må skrive omtale av boka etterpå. Så at du var der, det er helt sikkert på inspirerte mange. Ja, jeg har fått tilbakemeldinger på det. Det er flere klasser der de har begynt å bruke en av disse bøkene til høytlesinga. En del biblioteker som har tatt dem inn, og en del unger som leser selv. Og jeg har hørt... Jeg jobber jo halvtid i butikk også for å forsørge meg i forløpig. Da. Så da hender det at jeg treffer på noen som kjenner meg igjen. Jeg var jo alene som kom til skolen, men det var så mange der. Jeg kjenner ikke igjen dem så lett. Men, nei, du har møtt noen hundre nå. Ja, de sier i Sverige, alle kjenner apan, men apan kjenner ingen. Men så her om dagen så var det en lærer som dro kjensel på meg. Da kjente jeg henne igjen også, og sa at det var noen unger som hadde lest boka og hadde skrevet anmeldelse som lovte å sende meg på mail. Da. Så det blir jo spennende. Du har med deg en lite hefte fra en skole som ligger bak her. Ja, på Låby skole. Så, ja, på, kan si det sånn først, at på mange av skolene så leste jeg til slutt. Høyt fra begynnelsen på den tredje boka som jeg fortsatt holder på å jobbe med. Og jeg leste vel sånn cirka første halvdelen av første kapitlet og lot det også være igjen da jeg hadde utskrifter. Og på Låby så fant elevene selv på at de skulle skrive fortsettelsen. Ja. Og det var litt tøft. Og både femte og sjette klassene gjorde det da. Og tror du ikke jeg fikk et hefte med kopier av alle elevbidragene, eller om det er et utvalg, det er jeg ikke helt sikker på. Det her var det mye. Her er det mye spennende, altså. Her kan vi se. Tegninger og greier. Så. Oi, her kom juleserviet. Ja, du leste i jula, ja. Det er kanskje noen som kjenner seg. Ja, ja. Spennende. Altså, det var veldig moro. Her er en tegning her også, som vi har med. Der, ja. Hva tror du skjer her på den tegningen? Jo, det er nemlig sånn at kapitlet begynner på et helt annet sted og med helt andre personer enn i de to andre bøkene. Begynner i Sør-Italia med to mafiatyper. Litt karikatur av dem da. Og her er det vel da en elev som har tegnet en Alfa Romeo Giulietta Sprint. Ok. fra 60-tallet, for bøkene mine foregår på 60-tallet, det må vi få med. Ja, det er viktig. Ja. Før mobiltelefonens og datamaskinens tid. Og så er det et italiensk flagg da, der. Og så er det vel en svensk dame som har fått en forvekslet koffert. Ja. Så det er sånn det begynner. Spennende. Ja. Bok 2, den ligger klar der, men før vi tar den, så har du laget en annen bok. Ja. Alle dører var inte stengda. Ja, jeg bodde jo som du sa i Sverige i 20 år. Mm. Og i løpet av den tiden så jeg jobbet litt som journalist, og i løpet av den tiden så kom jeg i kontakt med en tunisier som hadde havnet i Sverige på 70-tallet, og som hadde en helt utrolig spennende livshistorie. Det er jo ikke så veldig populært i alle sammenhenger å konvertere fra islam til kristendommen. Så det er litt kontroversielt. Det er ikke alle som gjør det som våger å stå frem.
Men det har han gjort da, skjønt han litt forsiktig med navnet sitt, han kaller seg Broder Mose. Ja. Og dette er livshistorien hans, det er frem til nå? Ja, ikke frem til nå, men frem til, frem til han kom tilbake til Tunisia sammen med svensk kone og barn og svigermor og svoger. Og traff familien sin igjen etter mange år, og etter å derimellom fått hatbrev og sånn, da han fortalt at han hadde blitt en kristen. Så etter en veldig omtumlende reise, først fra Tunisia til Sverige, en reise fra sand til snø på flere plan, og så en omtumlende reise tilbake igjen med en svær minibuss fra Sverige via Frankrike og Sicilia og Italia. Og Korsika, og ja, det er masse omstendigheter der. Hvorfor må man kjøpe den boka her nå? Hvorfor man tak i den? Ettersom jeg bor i Halden, og Halden er nære svenskegrensen, så finnes den i bokhandlene her i Halden. En spennstig, jeg bare bledde sånn tilfeldig opp. Liksom, det er til moro å se hva som finnes når man bleder litt også. Jeg har ikke lest boka, men jeg tror den er veldig spennende. Ja. Kapitel 15, blodsugning hos frisøren. Ja. Det er nesten sånn, gå, jeg vil lese. De 150 første sidene handler om hans barndom og oppvekst i sødre Tunisia, bare noen kilometer fra ytterkanten av Sahara. Og en helt annen kultur, og på 50-tallet. Og der hadde, bare for å ta det der da, frisørene hadde mange forskjellige oppgaver. De drev med foreslakt og omskjærelser og dro ut tenner uten bedøvelse, mens to svære gubber holdt fast stakkaren som skulle bli av med en tann. Det var ikke så avanserte tannleger der og det den gangen. Og blodsugning, det var noe de gjorde for å dempe hodepinne. Så det var en sånn spesiell greie. De satte bak på hodet etter å ha skjært et lite snitt, og så lagde vakuum, og så sugde ut, altså dempet trykket liksom i hodet. En annen, kapittel 16, bare blir om her. Hjemmefødsler og sandbløyer. Ja. Ja. Mer skal jeg ikke si. Folk får lese selv. Ja. Jeg tror den er veldig fin å ha på nattbordet. Den har fått gode tilbakemeldinger. Han har en utrolig livshistorie. Mm. Vi skal avslutte med den, bok nummer 2. Hva heter den? Den heter Godstyvene i Grynvik. Og Grynvik er jo da at jeg har lekt litt med navnet Kornsjø da. Mm. For det er ikke Kornsjø, men det er inspirert av Kornsjø-området. Mm. Jeg bodde selv på Kornsjø en del år, på 80-tallet. Og bodde sånn til at jeg, det første året, at jeg måtte klatre over mellom godsvognene for å komme hjem. Jeg har kjørt bil. Da jeg tok sertifikat 18 år, ikke sant? Jeg hadde bobler og sånt nå. Lånte en bobler til fatteren eller mutteren. Begge hadde bobler. Da husker jeg kjørte over jernbanelinjene der oppe og inn i skogen på andre siden. Og da sto noen gamle godsvogner der. Det bildet har jeg. Ja, det var der jeg bodde. Ja. Det var den eneste veien hjem til meg. Og den var jo som regel sperret av ett eller flere godstog. Ja. Så vi hadde spesialavtale med den som jobbet på jernbanen. Med beskjed om å være veldig forsiktig og si oss godt for. Og bommene var jo nede, det kunne komme. Kom med tog. Jeg har bedt deg å lese litt. Gjør det. Ja, og da er det sånn at inspirert av den opplevelsen jeg hadde der selv, så tenkte jeg tanken at hva skulle skje hvis man ikke rakk å gå av tog igjen før det startet. Og det opplever Lissi og Lute her også. På vei hjem fra et spaningsoppdrag i skogen på den halvøya, inspirert av den halvøya. Det er vel sånn vi ofte tenker alle og enhver de er på toget, kanskje? Ja, men de havna altså som ufrivillig blindpassasjerer på et tømmertog i nattemørket en kjølig sommernatt. Det har ikke jeg lyst til. Nei, man hadde ikke lyst til dem heller, men Lissi turte ikke hoppe av. Få høre. Og nå skal jeg ikke lese om togreiser, for det har jeg gjort på skolene. Men jeg tenkte jeg skulle lese fra fortsettelsen. Like etter stoppet tømmertoget helt, med et lite rykk til slutt. Lissi skyndte seg å klatre baklengs ned på det nederste trinnet. Så hoppet hun ned i den grove grusen. Hun kunne så vidt se den i det sparsomme lyset fra gatelyktene som sippret fram mellom hjulene under vognene. Samtidig som Luta kom etter, kunne de høre at et møtende tog nærmet seg. I neste øyeblikk suste det forbi på den andre siden av tømmervognene. De kunne skimte passasjervogner med vinduer, og i noen få av dem var det til og med lys.
Nattoget til utlandet, sa Lissi. Det rykket i tømmervognen igjen, akkurat som når far våkner av middagsluren på sofaen, tenkte Luta, og lo for seg selv. Sakte, men sikkert, økte det lange, tunge toget farten. Lissi stakk hånden sin i Lutas mens de sto og ventet. Da den siste vognen rullet forbi dem på vei mot Klipphus, og det siste blaffet av tømmerduft forsvant, var det nesten som når et sceneteppe ble trukket til side og åpenbare kulissen i et teaterstykke. De bestod av en kort perrong, tre lyktestolper av jern og en pen liten trebygning med venterom og billettkontor. Den var beige og hadde brunmalte vindskier og vindueskarmer. Rognvann stod over døren. Alle vinduene var svarte. Stasjonen sov. «Kom, Lissi, vi må finne en telefon!» Luta dro henne med seg over jernbaneskinnene. «Tror du foreldrene dine er redde for oss?» spurte Lissi urolig. Luta kunne kjenne at hun skalv og lurte på om det var fordi hun fortsatt var kald eller om det var fordi hun var redd. «Helt sikkert. Og kanskje de har ringt hjem til deg for å spørre om vi har kommet dit i steden. Vi skulle jo vært hjemme for en halvtime siden.» «Det ser ikke ut som det er noen telefonkiosk der», sa Lissi og nikket mot stasjonen. «Har du forresten noen mynter? Jeg har ingen.» Luta kjente i lommene sine. «Bare to femøringer», sa han, og gikk mot perrongen med Lissi på slep. Da de kom frem til stasjonsbygningen, oppdaget de en rød telefonkiosk på bortsiden av den likevel. «Men det hjelper jo ikke for fem øre når man ikke kan bruke femøringer i den», sukket Luta. «Jeg har hverken 25-øringer eller 50-øringer. Hadde ikke planlagt å reise, liksom. Jeg vil hjem.» Lissi var helt på gråten og skalv som et ospeløv. «Jeg fryser sånn.» Hun slo begge armene rundt Luta og klemte seg hardt inn til ham. Det føltes som om han skalv, han også. Og i det han la de lange, sterke armene sine rundt henne, var det som om en luke ble åpnet. Gråten hadde ligget på lur lenge. Men hun hadde trykket ned i et mørkt rom inni seg, mens hun satt på den smale, dirrende jernplattformen mellom tømmervognene og var sterk og modig og holdt seg krampaktig fast for ikke å blåse vekk i den virvelende kalde vinden. Men nå hadde hun ikke noe å holde igjen med lenger. Gråten vellet opp og ut av henne i dype hikst. Snart kjente hun varmen fra kroppen til Luta sive sakte inn igjen. Han strøk henne mykt over håret. Litt etter litt stilnet hiksten, og tårene rant bare stille. Etter en liten stund snufset hun. «Hvordan skal vi komme oss hjem, Luta?» «Vi må prøve å finne et hus og spørre om de har telefon», sa han rolig. «Og om vi kan få ringe hjem med den? Heldigvis har telegrafverket damer som passer sentralen om natta også.» «Ja, heldigvis», sa Lissi og snufset igjen. «Men før krigen, da kunne man visst ikke ringe det helt tatt på denne tiden av døgnet da.» «Her ute på landet der. Men i byene, der har det jo vært automatiske sentraler i årevis.» «Å ja, det har jeg visst hørt om. Hos tante Nomi og onkel Aron i Drammen for eksempel, der hadde de en telefon med en slags snurretallskive, og så bare stikker de inn fingeren med riktig tall og snurrer, og så kommer de rett av den de skal snakke med. Kjempesmart oppfinnelse, ikke sant?» «Mm. Men nå må vi gå og finne noen vi kan ringe oss. Takk for at du varmet meg.» Telefonsamtalen mellom Lissi og Luta ebbet ut. De gikk rundt stasjonsbygningen og kom til en liten grusvei. Den fulgte jernbanen i begge retninger og forsvant i mørket både til høyre og til venstre. På den andre siden av veien var det bare tett svart skog. Ikke et eneste hus var å se. Og de eneste gatelyktene var de tre ved stasjonen. «Det er jo ingen hus her jo», suttret Lissi oppgitt. «Det ser ille dårlig ut, ja», medga Luta. «Men det kan da ikke være så øde som det ser ut. Hvorfor skulle det være en jernbanestasjon her hvis det ikke bodde noen i nærheten?» «Se, Luta!» Lissi rykket han plutselig i armen og pekte langs veien mot høyre. Et enslig lite lys kom glidende rolig mot dem i nattemørket. «Det må være en syklist», sa Luta. Lissi ble nesten smittet av håp i stemmen hans. De ble stående hånd i hånd og se mot det vesle lyset som kom nærmere og nærmere. Da følte de det begge to på en gang. Hjertet banket hardere i brystkassen, men ikke av redsel, som på toget. Ilingen rant nedover ryggen. Håret begynte å reise seg på hodet. Og følelsen ble tydeligere og sterkere jo nærmere syklisten kom. Lissi og Luta så på hverandre med store øyne. Forbløffet, oppglødde. «I fjerne land og riker, kjenner du det også?» spurte Lissi.
Kan det være mannen fra den andre siden? Undret Luta lavt. Han gikk midt ut i veien og dro Lissi med seg, som for å være sikker på at syklisten skulle se dem og stoppe. Du har et rikt språk, synes jeg. Det synger bra. Ok. Ja, synes det. Hvilken tilbakemelding får du på språket ditt? Har vel hørt noe lignende. Ja. Jeg synes det er all right å ikke skrive alt for enkelt, selv om det er for barn. Jeg hørte her for litt siden at barn forstår mange ganger så stort ordforråd enn de har selv. Ja, det er jo sant. Sånn er det blant oss voksne også. Ja. Vi forstår mer enn vi kan kanskje si det selv. Ja, og om man ikke forstår den nøyaktige betydningen av et spesifikt ord, så får man det ofte med seg av sammenhengen. Og så har man noe å strekke seg etter hvis det er mer enn man egentlig kan, da. Du leste fra Godstyvene i Grunnvik. Hvordan gikk det egentlig? Skal jeg avsløre det, synes du? Nei, det skal du ikke gjøre. Men du vet Lissi Luta Fyrstikken, som kaller seg De tre lykter, og som har fått mannen som forsvant, Viktor Pettersen, på laget også, som æresmedlem av klubben, detektivklubben De tre lykter. De er ikke dumme, altså. Og de er modige. Så de... Det ligger jo i sakens natur at de løste mysteriet med godstyven i Grunnvik, men hvordan? Det vil jeg ikke si. Er det skummelt? Ja. Takk skal du ha. Vi ser frem til bok nummer 3. Når er den ferdig, tror du? Ja, jeg tenker at jeg er ferdig med å skrive den i løpet av en måned eller to nå. Men når den kommer ut, det er jo ikke bare opp til meg da. Nei. Så det får vi se. Vi får se. Kanskje skjer andre spennende ting også med ditt forfatterskap underveis. Så plutselig så er du tilbake igjen. Plutselig, vet du, så skriver jeg krim for voksne også. Det er ikke umulig. Eller noe annet. Lykke til videre. Takk skal du ha.